For her må det være en viss forskjell hvis jeg spiser et eple versus å spise en banan. Med tanke på skallet, apelsin, ja. Tenker jeg sånn, har ikke skallet en liten beskyttelse og litt å si her? Det fint at du spør om det, for hvis du hadde spist skallet, så hadde det jo vært mange ganger verre. Fordi det er den spiselige delen som testes. Det er ikke sånn at de kverner opp hele matvaren med skall og hele fadrullen, og så tester det. Det er spisedelen av bananen som testes. Nå ble det dårlig, vet du hvorfor? Jeg har spist kiwi med skall i 4 år nå. Har du det? Hvorfor spiser du kiwi med skall? Jeg så på internet at det var så jævlig mye vitaminer i skallet. Så da har jeg bare gnafset i meg kiwi med skallet på, og da har jeg kjøpt sånn ikke-økologisk kiwi som ligger åpent i butikken som smågodt. Ligger du tynt da, Wolfgang? Ja, nå kjente jeg krympa litt i stolen. Jeg ble litt uvel nå, kjente jeg. Det, så for meg. Ikke gjør det. Ikke finn på å spise skallet. Det er også en annen ting. Det er mye inn i skallet da. De sier jo at... Ja, men jeg tror at den eventuelle helseeffekten av vitaminer i skallet, den oppveier ganske heftig av de sprøytemidlene i skallet også. Altså, det er også en greie, da. Altså, frukt som er ment å skrelles, de sprøytes mye, mye mer. Der er det mye mindre restriktive med det, fordi at det er jo ikke skallet som blir målt, ikke sant? Man vet at det er den spiselige delen som blir målt. Dusjer det i disse sprøytemidlene? Ja, så de gjør rett og slett det. Det settes inn med utrolig mye sprøytemidler. Også for å bevare holdbarheten, ikke sant? Særlig under transport og sånn, så er jo det en greie. Se for meg sånne folk i hvite dresser som desinfiserer sånne UFO-objekter nå, med sånne der, som går rundt med sånne spray-greier. Ja, men det er jo sånn man går kledd, altså det er jo sånn bøndene går kledd, de sitter jo i fullt verneutstyr og sånn når de jobber med disse sprøytemidlene. Da stryker jeg kiwi, agurk. Agurk kan vi ikke spise lenger. Med økologiske bær, ja, det er frysdisken, det er der vi skal gå nå. Men ja, det kiwi-greiene, det er det man slutter med. Så det, men jeg kan også nevne en annen gruppe, da, det er jo det med sitrusfrukter. Altså, der er det også sprøytemidler i alt som er. Så det er også noe man absolutt bør kjøpe økologisk. Mm. Og der tenker jeg også det er viktig å tenke på det. Altså noen bruker litt sånn sitrusskall i matlaging. Ikke sant? Du river lime, eller river sitronskall, eller et eller annet sånt, eller man lager til jul, så lager man, man appelsinmarmelade og sånn. Ja. Da må man kjøpe økologisk, altså. For det er da ikke ment å spises etter skallet, og det sprøytes utrolig mye for å øke da holdbarheten for under transport og lagring og sånn, ikke sant? Og jeg har fått vite det, det var en av mine følgere som skrev til meg og sa at ja, her i Italia hvor jeg bor, så står det på konvensjonelle sitroner, så står det skallet er ikke ment til konsum. Så kanskje vi burde hatt en sånn merking her også. Ikke sant? Så der er veldig, veldig store mengder av det, og det kan man jo gjøre et lite forsøk selv. Man kan jo kjøpe økologiske sitroner og la de ligge i en skål på kjøkkenet, så kan man kjøpe konvensjonelle sitroner, og så kan man se det at de konvensjonelle sitronene, de rotner ikke. Litt sånn som den der Big Mac'en som du bare setter i monter og som aldri rotner. Ja. Har du sett det eksperimentet? Ja, sett disse bildene der. Det er ganske interessant. Jeg har faktisk et lite eksperiment på gang. Har du det? Også hjemme hos kjæresten min. Ja, det er det. Der han kjøpte en melon, en honningmelon. Det var vel i februar, fordi sønnen hans hadde lyst på honningmelon, og så ble den ikke spist av en eller annen grunn med en gang. Ble det liggende i en skål på kjøkkenet i romtemperatur. Og så ble den liksom bare liggende. Og så kikket vi litt på den melonen, og hvorfor ser det ikke noe med den egentlig? Hvorfor ser den like bra ut? Mm. Og så etter hvert så var det ingen som hadde lyst til å spise den melonen, som hadde ligget i romtemperatur i ukesvis og fortsatt så like bra ut, og den ligger fortsatt der. Så nå har den jo blitt et eksperiment, og nå er vi da i juni, og det er ikke mulig å se at den ikke kommer rett fra butikken. Og det tenker jeg er litt merkelig. Altså hadde den ligget i kjøleskap, så kunne jeg kanskje tenkt at det var greit, for da har du, altså kjøleskap er hele poenget, er jo å holde styr på vekst av mikroorganismer, når den ligger fremme i romtemperatur, og den fortsatt ikke har en eneste liten rotten flekk, så sier det meg mye om hvor mye myggdrepende midler antageligvis, da, som er på den melonen. Og vi må jo tenke på at vi også, altså barn for eksempel, de tar jo på dette skallet, de kan jo finne på å spise på dette skallet og sånn, ikke sant? Sleike på appelsiner og... Absolutt. Fy faen. Ja, men jeg tenkte jo sånn der, at det er så mye sprøytemidler da på frukten og skallet, at bakterien da ikke greier å trenge gjennom, men er rett og slett bare sånn ikke interessert i å angripe. Nei, altså de holdes jo da i sjakk, for dette er jo gifter, ikke sant? Dette er jo biologiske gifter som...
som rett og slett tar livet av disse mikroorganismene. Som egentlig jo skal være på maten. Jeg tenker jo at sånn, altså mat ja. Som skal være, som produsert I jordbruket, skal jo egentlig komme med et sett med naturlige mikroorganismer på. De skal jo egentlig det. Det inneholder jo store mengder bakterier og sopp, og det en naturlig del av maten vår. Mm. Og disse vil jo etter hvert begynne å bryte ned maten, hvis ikke den oppbevares kaldt eller fryses, eller man på en eller annen måte stagler det. Så det naturlige jo at man tar maten inn I huset sitt, den blir liggende, så skal den faktisk begynne å mugne og råtne. Mm. Og hvis den ikke gjør det, så det noe litt galt med det, altså.